Hei, og velkommen til en ny video her på min kanal. I dag er det Alesund rull nummer 2, altså dag 2. Jeg er hjemme i år, jeg er alene hjemme nå på rommet nå, det er fordi fått meg litt kjære sammen, så har jeg falt på hytta for noen dager siden. Det var på tirsdag vi var på hytta, så klarte jeg forstyrre foten min. Men det er bra, jeg klarer jo litt, men ikke så mye. Men jeg tenkte jeg viser da apartment. Det er ikke så stort da. Jeg følte det er en sånn bitteliten hybel, men hybel slags apartment tour. Hvis det er fly, for det er mye fly her, men vi kom hjem klokken 11 i år, og så spiser jeg da kveldsmat og noe sånt. Jeg føler at her er det dritbra lys, og der jeg rommet min sover her er veldig bra lys forresten. Jeg kan vise utsikten vår, eller utsikten fra kjøkkenet, fra stua, ministue, kjøkken og stua er det samme i en rom. Så utsikten er, jeg vet ikke om dere ser det, men her da er havet. Så det er, ja, men det er litt kaldt nå, så det er liksom, det er ikke noe vi skal bade, men på sommer for eksempel, så er det før. Og veldig stor da, terrasse, som har jeg plantet der. Her er det døra. Og så er det noen stoler, men vi tror litt på lørdag, så det var veldig fint å være. Så her er veldig faktisk fin. Da, terrasse. Jeg tror den er der, der er det benkt og så er det så deilig. Og ja, det er veldig fin ut, veldig stor. Eller vi, mamma og pappa, jeg og broren trodde at fordi huset utenpå, altså ute, så veldig sånn gammelt ut. Men sånn inne, så det var veldig moderne. Ja, det var veldig moderne, det er helt puss opp, alt er puss opp, og det er sånn ting, for jeg tror det er bildene på. Jeg synes det var en gammel dømmel. Hele huset var gammelt, og jeg tror de har forandret på det huset, så det er jeg glad for. Men døra er ikke helt ny da, men det er jo bra. Gardinen her er sånn velurstoff. Sånn veldig fin velur. Vi må ta på litt lys kanskje. Ok, her er da stua. Eller, når vi kommer inn da, så ser det ut sånn, da ser det rommet jeg og broren min har litt av. Litt av da sofaen, og der inne er badet, og så ser jeg litt av kjøkkenet om bordet. Så når vi snur hit, så er det da stua her, så mamma og pappa, jeg må stå lydde litt. Får gjort litt koselig her og sånn, og så er det da vinduet her. Og det gulvet her, jeg tror vi har helt litt på hytta. Så det er sånn, og her å spise på, det er veldig stor spisebord. Du kan altså selvfølgelig brette den ut, og bli den større. Og ja. Og så er alt nytt da. Ovnen er bare en ovnen, men det er fått litt varmt. Her er kjøkkenet, det er litt sånn rotete. Her er minikjøleskap, litt sånn puter, varmepumpe, eller her er det stekepanner, lage ovnen, her er det tallerkener, og her er det sånn, se du kan sånn bake, og ja, det er litt kult, synes jeg. Men du har ikke oppvaskmaskinen, det er litt dumt. Og så er det en vask, det er også sånn, jeg synes det er litt kult, det er sånn der dritperfekt. Her var nøklene. Jeg kan si hva den heter. Den heter Wollstone Camping, og vi har da apartment da, nummer 16, så hvis dere bruker det. Så hvis dere får hesten, så har vi den. Da vil jeg da bare en plass til en ting. Så her er det som til kjøleskap. Her er da, ja. Og bade forresten. Varmeovnen er på da. Så, ja. Her er da, vent litt, jeg må ta på lys. Se hvor bra lys det er, ikke sant? Det er sjukt. Det er liten, ja. Det er liten da. Her er en dusj. En svær dusj, det har jeg trengt. Fordi, eller vi har ikke stått en dusj hos oss. Og så er det en liten do. Her er det et, ja her er det, du kan titt ha ting oppi. Og så er det en liten speil. Her ser jeg ut sånn. Her kan man ta smitt meg. Er det noe sånt? Jeg synes det var fint her.
Ja, så det er utrolig fint da, speil. Det er veldig bra lys her, fordi på andre bader, når vi står leie en apartment, så er det veldig dårlig lys. Så nå kan bare, ja, en veldig fin vask. Ja, her kan jeg håndklær. Drit, jo, dusj. Og jeg skal da faktisk dusje i dag etterpå, så starter jeg da. Dusjen er forresten, outfit min er at t-skjorten er, vi kan ta outfit off det forresten. T-skjorte er fra Dina, den etter oss må ha også pappa med videoen. Og så er kjolen fra Amisu, eller nyåret Amisu merker som kommer fra. Og så er det noen bukser fra Kubus og Crocs. Og så har jeg ikke sminket meg, ikke ordnet håret mitt, men jeg har litt fettet å ha med seg vasse da. Om kvelden, altså. Så, ja. Her kommer det første vers for å finne outfit-bildet, se. Ja. Så nå tar du videre. Så inn her, yes. Og inn her så er da rommet til meg og broren min. Det er veldig fint. Men altså skivedører. Se til da. Ja, se skivedører. Så det er et sånn grå, basically skivedører. Men det skal vi ikke ha, og det er veldig praktisk å ikke ha en vanlig dør. Her er det da, hva heter det? Hengekøye, eller sengetøy, eller ja, to etasjer da. Og jeg sover der, jeg har størst seng, det er vi fornøyde med fatter. Og så blir vi sover der. Og igjen, lyset her er utrolig bra. Jeg ser hvor det er bra, men nå starter jeg da. Og så er her bagasjen vår. Og utsiden fra rommet vårt er basically bare en gressplan. Og så er det, ja, dritfin. Turboplass. Det er jo bra lys, føler jeg da. Så det er sånn min apartment hall. Nå så kobler vi på internett, for det er internett her. Det er faktisk veldig bra internett. Det har vi trenger, ja, det trenger faktisk. Få jobbe litt. Ja, vi har, jeg tror vi ser hvor dette er. Her er den buksen der. Det er internett. Det er litt sånn smarty her. Hvis du ser brenne, så har du den. Men jeg må koble da på, jeg kobler det på iPaden, store iPaden min. Men jeg må koble da på mobilen min. Ja, Synne har lagt en ny video, så tenkte jeg kanskje se Evelyn Karlsson, så tenkte jeg litt om PC-en. Jeg skal slappe litt av før nå, fordi jeg må slappe litt av. Men også koble lade min, det er 48% nå. Så vi snakkes da. Jeg skal si hva klokka er. Klokka er 11:43. Jeg stopper sånn egentlig 10 eller noe sånt. Kanskje hvordan vær er i Ålesund? Midt da, så har det begynt å regne. Jeg mener det har begynt å regne. Gisse dere nå. Så nå, det regner. Og det skulle regne i dag. Ja, ja. Men som jeg sa på lørdag så blir det litt sånn finere vær, men ja, på søndag klokken 8 så reiser vi. Så, ja, noe sånt. Åh, herregud. Jeg ville ha sol og fint vær og sånt, men i fjor så var det veldig varmt ute. Jeg vil si. Nå tenkte jeg å sitte på YouTube. Forresten, jeg har tatt med matteboken min, samfunnsboken min. Og ja, fordi jeg sa, jeg vet ikke, to eller en mattetentamen. Og en til samfunnsprøve, og til engelsktentamen faktisk på mandag. Men denne videoen her, når den kommer ut, så har jeg hatt engelsktentamen. Så jeg lurer på hvordan den har gjort, men ja, og da, og når dere ser den videoen denne uka, men i hvert fall på torsdag, så har jeg da mattet den da, mens jeg må kanskje litt få øvd her, for ikke øve shit, for jeg har nødt til å øve. Men jeg har lyst å lage litt mer. Middag faktisk, nei. Men jeg skal rydde litt på senga min nå, for nå ser jeg da på jentetips sin
tre dagers flor Madeleine sin. Jeg anbefaler en kanal, sånn der veldig bra kanal. Det har blitt anbefalt av Jentetips sin kanal. YouTube-kanal, og så er det Instagram. Og jeg ser en vlog. Det er så koselig å se på vlogs. Men ja, altså man får også, jeg må også få redigert forrige Ålesund-vloggen, for jeg har ikke gjort. Altså, jeg vet ikke hvor bra lyst det er, men så må jeg også få rydde litt nå, og jeg tenkte, jeg har ikke på stativet mitt, det er litt dumt, så jeg setter det opp. Men jeg får sette det litt opp, og jeg får se hvordan det blir da. Nå har jeg ordnet senga mitt, her ser jeg ut i brommet igjen, så da tenkte jeg liksom få ordnet litt her nå, men ja. Det er så fine, så tenkte jeg bare gå, ja, senga min her. Det er veldig stor seng, føler jeg. Men nå har det blitt da sol, som dere ser, ja, det blir sol. For når jeg rydder da, så pøsregner det, og så midt i, så da popper sol ut. Og det er jeg egentlig glad for. At sola popper ut, men det regner litt også nå. Ja. Veldig bra utsikt her. Ja. Så jeg skal få ordnet litt, så skal jeg se om hva jeg tenker på badet nå, for jeg tenkte, hvis vi ikke har vært ordentlig. Jeg tror jeg skal rydde litt her, jeg. Jeg tror jeg må rydde rommet litt nå. Nå så kommer snart mamma og pappa hjem, og brommet igjen, så bare venter oss på her. Her først, så ser jeg faktisk bilen. Så ja, da snakker vi sikkert da senere. Da snakkes vi i neste video. Jo, ha det!